Kapittel 1. Introduksjon til sikkerhetsbransjen. 1.1. Opprinnelsen til vekteryrket. Det første vaktene vil kjenne til, er fra da faraoene hersker i Egypt, ca. 2000 år f.kr. Faraoene hadde egne vakter, som passet på kornkamrene. Korn var mer verdt enn gull, og vaktene var i tillegg brannmenn utstyrt med en bøtte i beredskap, i tilfelle det skulle oppstå brann. Utvikling i Norge. I 1270 årene begynte kong Magnus Lagabøte arbeidet med å utforme nye lover for Norge. Sikkerhetsbransje består i dag av noen få store selskaper, og mange små. NSO, Næringslivets Sikkerhetsorganisasjon, etter loven industrivirksomheter har en egen beredskap, er et industrivern med riktig førsteinnsats, ved ulykker og andre hendelser, som skjer inne på industriområder. Samarbeid med nødetater og andre beredskapsressurser, inkludert vekter, er en viktig del av industriens beredskapsplaner. NSR, Næringslivets Sikkerhetsråd, mot kriminalitet, for næringsliv og samfunn. Samarbeidsarena og et knutepunkt mellom næringsliv og myndigheter. NSR er et rådgivningsorgan, representert ved myndigheter og næringsliv. Norge SIF, Norsk Sikkerhetsforening. Norge SIF jobber for et tryggere samfunn gjennom å arrangere for eksempel medlemsmøter, frokostmøter og sikkerhetskonferanser. Norge SIK bidrar også til å sette søkelyset på sikkerhetsrelaterte saker som har betydning for næringslivet, samfunnet og den enkelte borger. Forebygging. Sikkerhetsselskapene har mange arbeidsoppgaver. Den viktigste er imidlertid å forebygge at ulykker, uønskede eller ulovlige handlinger inntreffer på kundenes eiendom. Vektene kan selvfølgelig ikke forhindre at det skjer naturskader, men de kan ofte begrense skadene ved å varsle annet innsatspersonell og eiere. I mange tilfeller medfører aktiv innsats fra vekter at forbrytelsen, trusselen eller den uønskede hendelsen blir oppdaget, og at skaden begrenses eller avverges. Vekter en beskytter og ivaretar liv og eiendom. En betydelig del av det forebyggende sikkerhetsarbeidet gjøres derfor av sikkerhetsbransjen og vekterne. Men ved side av kriminalitet skal vekterne også forhindre andre uønskede hos kundene sine. Fra alarmstasjoner og ved hjelp av vekterinspeksjoner bevoktes industriforetak, kontorbygg, offentlige bygninger, kjøpesenter og privat hjem rundt om i hele landet. Ivaretas sikkerhet og trygghet av erfarne vektere og tekniske løsninger, som satellittovervåkede, verditransporter og sikrede kjøretøy. Vektere bistår også kunder med service på sentralbord og i resepsjoner, i butikker og på sykehus. Gjennom å være synlige på steder hvor mange mennesker ferdes, som på kjøpesenter, knutepunkter for offentlig transport, tog, buss, T-bane, ved konserter og idrettsarrangementer og på museer, bidrar vekterne til å gjøre omgivelsene vesentlig tryggere. Spesielt ansvar. Vekteryrker krever gode allmennkunnskaper, serviceinnstilling og ofte spesialkunnskaper. Det stiller høye krav til vektere og forventer at vektere er pålitelige og har høy moral. Sikkerhetsselskapers kunder må kunne stole på selskaper og deres ansatte. Spesielle krav til vaktselskapene. Sikkerhetsselskapenes virksomhet er regulert i lov om vaktvirksomhet, vaktvirksomhetloven, med forskrifter som er underlagt juris- og beredskapsdepartementet og bestemmelse av Stortinget og regjeringen. Sikkerhetsskapene må altså drive virksomhet sin etter de påleggene og retningslinjer som myndighetene har gitt. I tillegg må selskapene ta hensyn til de ansatte, til kundenes ønsker, krav og til andre lover og regler som berører den daglige driften. Forholdet til kundene. Kundene velger å inngå en avtale med det sikkerhetsselskapet, hvor de bestemmer seg som oftest for selskap etter en anbudsrunde, der de også vurderer kostnader for tjenesten de kjøper. Vaktselskapene må derfor gi kunder og oppdragsgivere riktig kvalitet på leveransene.
Dette innebærer videre at vekterne må ha gode kunnskap, ferdigheter og utføre jobben sin på en måte som bidrar til å gjøre kundene fornøyde. Krav til vekter 1. De grunnleggende kunnskapene får du gjennom den lovpålagte vekteutdanningen. I tillegg til teorikurs inneholder utdanningen også praktisk trening som gir deg kunnskap om ulike objekter, eiendommer, verdier og annet, og kunder. Den lovpålagte opplæringen avsluttes med en eksamen. Mulighetene til videreutvikling og kompetanseheving er store innenfor vekteryrket. 5 områder for vern og sikring. Manuell bevoktning. Organisatoriske tiltak. Fysisk sikring. Teknisk sikring. IT-sikkerhet. Vekterens og sikkerhetsselskapets oppgaver. Beskytte. Nekte uvedkommende adgang til objektet, kundens eiendom el. Forhindre, forebygge, redusere konsekvenser av ulykker, skader, uaktsomhet eller kriminalitet. Vurdere. Gi mennesker service, hjelp og assistanse. Rapportere slike hendelser og om mulig foreslå forbedringer som kan gi kunder en bedre og sikrere virksomhet. 1-2 De vanligste vektertjenestene. Sikkerhetsselskapenes kunder kan være bedrifter, organisasjoner, institusjoner, myndigheter eller privatpersoner. Disse har alle ulike behov for sikkerhet. Vektertjenesten kan derfor foregå på mange måter, noe som innebærer en rekke forskjellige arbeidsoppgaver for vekteren. De vanligste alternativ er stasjonær vektertjeneste. Vekteren oppholder seg på kundens objekt. Patruljerende vektertjeneste. Vekteren utfører kontroller hos flere kunder. Teknisk bevoktning. Kunden har en teknisk alarm som er koblet til en alarmstasjon. Stasjonær vektertjeneste. Vekteren oppholder seg på kunderobjekter. Det vil si at lokaler eller område som kunder ønsker å beskytte. Arbeidet består som regel i å overvåke porter og gjerder, gå inspeksjonsrunder i bedriften for å kontrollere at dører og vindruer er lukket, etterse tekniske anlegg, gå brannrunder og utføre ulike kontroll- og serviceoppgaver. Det finnes flere stasjonære vektertjenester, blant annet vakttjeneste ved kjøpesenter, arrangement og liknende. Resepsjonstjenester, ved siden av tradisjonelle arbeidsoppgavene til stasjonær vakt og eventuelt sentralbord. Vekter på et kjøpesenter har ansvaret for at det er ro og orden i rundt senteret. I tillegg til å kontrollere fellesarealer og bistå butikkene ved butikktyverier og andre konflikter. Andre stasjonære tjenester er vakthold på arrangementet, sykehus, museer, asylmottak, båter, stasjonsområder, buss og T-bane. Dermed vekterens arbeidsoppgaver blir veldig spesifikke for objektet. Patruljerende vektertjeneste innebærer at vekteren kontrollerer eiendommene til et vis antall kunder til faste tider av døgnet. Men objektene står ubevoktet mellom disse inspeksjonene. Vektene betjener på denne måten flere kunder i løpet av vakten sin. Mobilt vakthold. Vekterne betjener en rute med bil og fullfører inspeksjoner hos et visst antall lunder på den ruten. Inspeksjonene kan dreie seg om alt fra en enkel vurdering kontroll av at dører og vinduer er stengt og låst, til en fullstendig innvendig gjennomgang av bygningsmassen. Bommiljøvakt inspiserer fellesarealene i et boområde med et spesiell vekt på parkeringshus og oppstillingsplasser for parkerte biler, avlåsing av hovedinngang, porter, bommer, tilsyn av trappegang, boder, loft, kjeller og fellesrom, adgangsnekt for uønskede personer og liknende. Hundetjeneste. Hundsanser er mye bedre utviklet enn mennesker, kan bidra til å trygge vekteren og preventiv funksjon og sosiale fordeler ved mobilt vakthold, utrykningstjeneste og andre patruljerende tjenester er område vakthold. Teknisk bevoktning skjer via alarmstasjon, der operatøren blir gjort oppmerksom på at det har blitt utløst alarm hos en kunde.
Dette varsles på en alarmmottaker. Mottakeren og kundeinformasjonen ligger registrert i datasystemet. Informasjonen om den enkelte kunden vil variere, og avtalen med kunden bestemmer hva vaktselskapet gjør videre. 1. Tre andre vakttjenester. Verditransporttjeneste. Transport av penger, verdipapirer, gjenstander eller dokumenter. Transportene er forsikret og foregår som regel med sikrede biler som er utstyrt med radiokommunikasjon og verdibeskyttende innredninger som kofferter, startsperre, drivstoffsperre og tidlås. Kontrolltjenester er svinnkontroll for forretninger og utsalgssteder. Svinnkontroll består av en rekke forebyggende tjenestetyper som har til hensikt å redusere svinn og tap i forretning, for eksempler, på grunn av tyveri. Svinnkontroll kan utføres ved hjelp av sivil eller uniformert butikkontroll, kassakontroll og liknende. Flyplasstjenester, kontroll av passasjerer, annet personell, håndbagasje, kofferter og liknende, og varer som skal inn i det sikkerhetsmessig avsperrede området på en flyplass. Unngå gjenstand der som kan brukes til kapring, terror eller sabotasjeformål, eller som på andre måter kan alminnelig sikkerheten på flyplassen i fare, kommer forbi sikkerhetskontrollen. Samfunnet og sikkerhetsbransjen. Sikkerhetstiltak er nødvendig på nærmest alle områder og nivå i samfunnet. Offentlig og privat beskyttelsesinstanser må samarbeide godt for å oppnå en tilfredsstillende trygghet. Det offentlige har ansvaret for å beskytte innbyggerne sine, først og fremst gjennom Forsvaret, politiet, helsevesenet og brannvesener. Bidra fra der private er av mer forebyggende karakter. Det er ofte de private vekterselskapene som melder fra til de offentlige instansene når deres trengs. Ved større hendelser kan sikkerhetsbransjer i tillegg støtte nødetatene med trafikkdirigering, evakuering, avsperring av områder eller gater, førstehjelp og liknede.